Det var vært så mye Setesdalsvitser, så nå kunne jeg mest tenke meg å ta kan vitser om noen vendyler som var på jakt oppe i Setesdal. Det var på elgjakt, og det har skoet til elge. Det var han 300-400 meter ifra han Beilvege. Og da bonde band i føytan på bakføytan på elge, og begynte å drage han ned mot veget. Så kom det en setstøylig forbi, og så sa han de at dette var noe overvikt, og så drage han i bakføytan. For det er bare å binde framme, for da dreger du han med håret. Å ja, de var ikke dumt, tenkte disse vendølene. Så da flotte bandet fram, og begynte å drage, og dette gikk jo mye lettere. Og så sa han en de at ja, dette gikk mye lettere, at vi ikke tenkte på dette før. Så sa kameratene de at ja, lettere, men det var jo lenge og lenge fra beilet.